At sea demonstration, Formidable Shield en stor og kompleks NATO-ledet øvelse, der hvor styrkesjefen amerikansk, og staben fra Strike for NATO. Det viktig for Sjøforsvaret å være delaktig I slike øvelser for å vise at Norge en seriøs aktør I NATO, at vi har forpliktelser å oppfylle de. Fridtjof Nansens rolle I denne øvelsen å blant annet være en av flere skytende enheter. Selvfølgelig delta I samtreninger og øving, samt vise nok tilstedeværelse og forpliktelse til alliansen. Vi her ombord vil bruke øvelsen til å trene på krigføring I alle tre domener, mot trusler I lufta, mot trusler på overflata og også under vann. Vi har vært med på en skarpskyting der hvor vi har skutt antiluftmissil mot en drone som gikk I særdeles høy hastighet. Denne hastigheten har vi ikke prøvd å skyte mot før, og det at vi fikk et vellykket skudd viser kapabilitetene til HMoNS Fridtjof Nansen.